At noe så enkelt kan bli så fryktelig skummelt. Følelsen av at det er ekte, at det er troverdig. Hi, deaf camera. On. My girlfriend Katie, she thinks there's something in the house, I don't know. You believe me, right? Doors locked, alarm is on. If anything walks through here, it's gonna leave a pretty good footprint. Små ting skjer hele veien. Akkurat nok at du hele tiden skal sugnere mer inn. Du kjenner ubehaget. Fy fader, som vi skvatt noen ganger der. Creepy. Det er ikke blod og gør. Det er alt som skjuler seg bak hjørner, bak vegger. This woman, same things happen to her. Oh god, he's breathing on me. Looks like something bitty. Det er der de treffer blink. Det er kamera som settes opp på soverommet og filmer natten, hvor vi spoler oss gjennom. Og så hele tiden mer. Mm.